Å være her, altså bare det å stå her og høre den her musikken, det liksom en type musikk som du ikke får høre live noe annet sted enn i Skåne. Og vi har hatt en drøm noen år nå, om, som Nilla nevnte, å få komme hit og få ha premiere på filmen vår her på Folkets Bio i Lund, og at Rolf fra Blodspannet skulle sette sammen et band og spille først, og her er vi, og det er fulle hus, og det er fryktelig stas for oss å oppleve dette her. Så har vi vel litt sånn fjerrig i magen, som det heter på svensk også, fordi at kanskje er det noen som undrer litt på hvorfor kommer det noen fra Norge til Lund med en film om Peps. Det er jo kanskje litt bakvendt, men jeg har ikke noe bedre svar på det enn at det er noe med musikken og tekstene til Peps som rammer overalt, universelt, tidløst, grenseløst. Og vi har hørt mye på den musikken og tenkt at er det noe vi kan gjøre for å løfte det her litt fram? Altså, det er så mye med tekstene og sånn her som treffer så godt i tida vi er i, og så videre. Og så kom vi på at kanskje vi skulle prøve å lage en film. Så visste vi jo det, at det er ikke sånn, det var ikke sånn at det var bare å reise hjem til Peps Persson med et kamera og spørre om et intervju. Han, egentlig så holdt han seg vel unna oppmerksomhet om sin person i all tid. Så vi tenkte at ok, vi reiser på en tur og filmer det hele som en slags roadmovie, og så håper vi at vi til slutt kommer fram til Peps Persson. Og det kjennes litt sånn rart akkurat nå, for det er en reise mellom humør og så videre og sånn, og så var det jo ingen som visste den gangen vi gjorde de opptaket at både Bosse og Peps skulle gå bort akkurat når vi var i ferd med å gjøre filmen ferdig. Det var fryktelig trist, forferdelig beskjed å få. Men samtidig så var det noe med den historien her som vi vet at Peps likte, som gjorde at vi fikk komme hjem. Vi hadde lange kvelder sammen der, hadde fryktelig hyggelig, og han ville at Bosse skulle være med i filmen, så vi føler oss trygge på at dette var noe Peps ville. Så da får vi bare ønske dere med på reisen, og god fornøyelse. God fornøyelse, allihopa. Takk.